Vet du hva alle rike mennesker har til felles? Det er ikke flaks. Det er ikke bare utdanning. Det er tankesett. Og tankesett betyr måten de tenker på. Og det er akkurat dette denne boken handler om. På norsk, Tenk å bli rik, av Napoleon Hill. Denne boken ble skrevet for nesten 100 år siden. Men ideene er fortsatt veldig viktige i dag. Den handler ikke bare om penger. Den handler om hvordan tanker kan forandre fremtiden din. I denne videoen skal vi gå gjennom hele boken, kapittel for kapittel, på enkelt norsk. Du skal både lære norsk og lære ideene i boken. Mot slutten vil du forstå hvorfor noen mennesker lykkes, mens andre gir opp. Hvorfor noen når målene sine, og andre ikke gjør det. Hvis du følger med hele videoen, vil du få en enkel plan for hvordan du kan tenke annerledes, jobbe smartere og ta bedre valg. Kapittel 1. Ønske. Alt starter ikke med penger. Alt starter med et sterkt ønske. Mange sier, «Jeg vil bli rik». Men de gjør ingenting for det. Det er ikke et ønske. Det er bare en drøm. Et ekte ønske betyr, «Jeg vet hva jeg vil, og jeg gjør noe for det». Ønske uten handling gir ingenting. Men ønske med handling kan forandre alt. Du må gjøre 3 ting. Først, du må vite nøyaktig hva du vil ha. Ikke mye penger, men et konkret mål. For eksempel, jeg vil spare 100 000 kroner. Eller, jeg vil starte en bedrift. Ikke en vag idé, men et tydelig mål. Deretter må du spørre deg selv. Hva er jeg villig til å gi for å få dette? Tid? Komfort? Trygghet? Ingenting er gratis i livet. Du må absolutt gi noe mot hva du vil ha. Til slutt må du sette en dato. Et mål uten dato er bare et ønske. Når vil du nå målet ditt? Neste år? Om 5 år? Eller før? Når du har et mål med dato, blir det ekte. Et sterkt ønske gir deg kraft når det er vanskelig. Det gir deg en grunn til å fortsette, selv når du er sliten. Derfor sier Napoleon Hill, ønske er starten på all rikdom. Ikke penger, men ønske. Kapittel 2. Tro. Tro betyr ikke religion her. Tro betyr hva du tror om deg selv. Mange mennesker har drømmer, men de tror ikke på seg selv. De sier, jeg vil lykkes. Men inni seg tenker de, dette klarer jeg ikke. Og da stopper det der. Det du sier til deg selv hver dag, betyr mer enn hva andre sier. Hvis du hele tiden tenker, jeg er ikke smart nok, eller dette er for vanskelig, vil du ofte slutte å prøve. Tro er som en indre stemme. Den kan løfte deg, eller den kan holde deg nede. Du kan bygge tro på samme måte som muskler, gjennom gjentakelse. Når du gjentar gode tanker hver dag, begynner du å tro på dem. For eksempel, jeg lærer hver dag. Jeg blir bedre. Jeg gir ikke opp.
Slike setninger kan virke enkle. Men de påvirker tankene dine mye. Napoleon Hill sier, hvis du gjentar noe ofte nok, begynner hjernen din å tro på det. Og når du tror på noe, handler du annerledes. Da våger du mer. Du gir ikke opp så fort. Du har mer ro når ting er vanskelig. Derfor er tro ikke noe du enten har eller ikke har. Det er noe du kan trene på. Og jo sterkere tro du har på deg selv, jo større er sjansen for at du når målene dine. Kapittel 3. Selvsuggesjon. Det høres vanskelig ut, men det er egentlig enkelt. Selvsuggesjon betyr det du sier til deg selv hver dag. Hjernen din lytter, selv når du ikke tenker på det. Ordene du bruker i hodet ditt påvirker hvordan du tenker og hva du gjør. Hvis du ofte sier «Jeg klarer ikke dette», vil hjernen etter hvert tro på det. Men hvis du ofte sier «Jeg kan lære dette», begynner hjernen å åpne seg for løsninger. Boken sier at hjernen jobber mest når du gjentar tanker med følelse. Ikke bare tomme ord, men ord du mener. Derfor anbefaler Napoleon Hill at du snakker til deg selv på en god måte. Du kan gjøre en enkel ting. Si målet ditt høyt hver dag. Ikke bare en gang, men mange ganger. Når du hører din egen stemme, blir tanken sterkere. For eksempel, jeg jobber mot målet mitt hver dag. Jeg gir ikke opp. Jeg lærer noe nytt hver dag. Dette er ikke magi. Dette er trening av hjernen. Akkurat som kroppen blir sterkere med trening, blir tankene sterkere når du trener dem. Hvis du fyller hodet med frykt, vil frykt vokse. Hvis du fyller hodet med mål og håp, vil disse vokse i stedet. Derfor sier Napoleon Hill, du må være forsiktig med hva du sier til deg selv. For ordene du sier til deg selv, blir til slutt en del av tankene dine og handlingene dine. Kapittel 4 handler om kunnskap. Men ikke all kunnskap. Det handler om riktig kunnskap. Mange tror at det er best å vite litt om alt. Men boken sier, det er bedre å vite mye om en ting som er viktig. Du trenger ikke være ekspert i alt. Det er bedre å samle kunnskap som du trenger. Spør deg selv, hvilke ferdigheter trenger jeg? Hva må jeg lære mer om? Når du vet dette, blir læring lettere. Du slutter å lære for skolen. Du begynner å lære for deg selv. Napoleon Hill sier også, du trenger ikke gjøre alt alene. Du kan lære av andre og bruke deres erfaring. Snakk med folk. Les bøker. Se videoer. Lær litt hver dag. For kunnskap uten handling er bare informasjon. Men kunnskap med handling kan forandre livet ditt. Kapittel 5. Fantasi. Fantasi betyr å se noe i hodet før det skjer i virkeligheten. Alt som er laget i verden, var først en idé. Et hus, en telefon, en butikk, et firma. Noen så det først i tankene. Deretter gjorde de det virkelig. Boken sier, fantasi er starten på nye muligheter. Det er ikke bare for barn. Det er for voksne også. Når du bruker fantasi, kan du finne nye løsninger.
Du kan tenke. Hva kan jeg gjøre på en annen måte? Hva hvis jeg prøver noe nytt? Hva hvis jeg ikke gir opp? Fantasi hjelper deg når du sitter fast. Hvis du alltid gjør det samme, får du ofte det samme resultatet. Men hvis du tør å tenke nytt, kan du få noe nytt. Boken snakker om 2 typer fantasi. Første type, kreativ fantasi. Dette er når du får en idé plutselig. Kanskje mens du går en tur. Kanskje når du ikke prøver å tenke. Plutselig får du en tanke. Hva om jeg gjør det på denne måten? Dette er kreativ fantasi. Den kommer ofte når du er rolig. Andre type er praktisk fantasi. Dette er når du bruker hjernen bevisst. Du tenker med vilje. Du spør deg selv. Hvordan kan jeg gjøre dette bedre? Hvordan kan jeg nå målet mitt? Hva kan jeg endre? Dette er fantasi som du trener. Du bruker den som et verktøy. Hvordan kan du bruke fantasi i hverdagen? Du trenger ikke være kunstner. Du trenger ikke være rik. Du trenger bare å tørre å tenke. Her er 3 enkle øvelser. 1. Se deg selv der du vil være. Lukk øynene i 1 minutt. Se for deg livet du ønsker. Hvordan er det? Hva jobber du med? Hvordan føler du deg? 2. Still nye spørsmål. I stedet for å si «Dette går ikke». Si «Hvordan kan jeg få det til?» Spørsmål åpner hjernen. 3. Skriv ideer ned. Ikke vent på perfekt idé. Skriv alt som kommer. Små tanker kan bli store. Bokens budskap i dette kapitlet. Fantasi er ikke tull. Fantasi er noe du kan bruke hver dag i livet ditt. Den hjelper deg å se muligheter i stedet for problemer. Den hjelper deg å finne en vei når du tror det ikke finnes noen. Napoleon Hill sier: Det du kan se i tankene, kan du også skape i livet. Kanskje ikke i morgen, men steg for steg. Kapittel 6. Planlegging. En drøm uten plan blir ofte bare en drøm. Boken sier: Hvis du vil forandre noe i livet, må du lage en plan. En plan betyr ikke at alt må være perfekt. Det betyr bare, du vet hva du vil, og du tar et steg. Mange venter på riktig tid. Men den kommer nesten aldri. Du trenger ikke vite alle svarene nå. Du trenger bare å begynne. Hvordan lage en enkel plan? Du kan bruke 3 enkle spørsmål. 1. Hva vil jeg? Skriv målet ditt. Ikke stort, ikke perfekt, bare ekte. 2. Hva kan jeg gjøre nå? Hva kan jeg begynne med i dag? En liten ting er nok. 3. Hvem kan hjelpe meg? Du trenger ikke klare alt alene. Du trenger kanskje en venn, kanskje et kurs, kanskje en bok. Det er lov å be om hjelp. Noen ganger går det ikke som du håpet.
og det er normalt. Hvis planen ikke fungerer, skal du ikke stoppe. Du skal endre planen. Det er lov å feile, men du bør ikke slutte å prøve. Bokens budskap. Du trenger ikke en perfekt plan. Du trenger en start. Og du trenger vilje til å fortsette. Napoleon Hill sier: Det er bedre å begynne med en enkel plan, enn å vente på en perfekt plan. Livet forandrer seg ikke av tanker alene. Det forandrer seg av handling. Kapittel 7. Beslutning. Mange mennesker tenker lenge, men bestemmer seg aldri. De venter, de er usikre, de er redde for å velge feil. Men boken sier: å ikke velge er også et valg. De som kommer videre i livet, er ofte de som tør å bestemme seg. Ikke fordi de er perfekte, men fordi de handler. Hvorfor er det vanskelig å ta beslutninger? Frykt spiller en stor rolle. Frykt for å gjøre feil. Frykt for hva andre ville tenke om meg. Frykt for å angre. Men venting skaper ofte mer frykt. Jo lenger du venter, jo vanskeligere blir det. Hvordan kan man bestemme seg? Her er 3 enkle råd. 1. Bestem deg raskere. Ikke tenk for lenge på små ting. Mange små valg tar mye energi. Bruk energien din på det som betyr mest. 2. Stol på deg selv. Du trenger ikke være sikker før du velger. Du blir mer sikker etter at du begynner. 3. Stå for det du velger. Alle kan være i tvil noen ganger. Hold fast og juster senere. Når du tar en beslutning, får du mer ro og mer styrke. Du slutter å gå rundt i ring, og begynner å gå frem. Selv et lite valg kan skape bevegelse. Bokens budskap. De som alltid venter, kommer sjelden dit de vil. De som velger, kommer et sted. Ikke alltid riktig sted, men et nytt sted. Og et nytt sted gir nye muligheter. Napoleon Hill sier: en fast beslutning kan forandre hele livet. Kapittel 8. Utholdenhet. Å starte er lett, å fortsette er vanskeligere. Mange begynner med motivasjon. Men når det blir tungt, slutter de. Boken sier: forskjellen på de som kommer videre, og de som gir opp, er utholdenhet. Hva betyr utholdenhet? Det betyr å fortsette. Selv når du er sliten. Selv når du tviler. Selv når du føler at ingenting skjer. Du fortsetter fordi du må oppnå målet ditt. Men hvorfor noen ganger gir vi oss? Ofte er det ikke fordi vi ikke kan, men fordi vi mister troen. Vi tenker: det lønner ikke seg. Eller: jeg er ikke god nok. Og da stopper vi. Hvordan kan jeg trene utholdenhet? Her er 3 enkle måter. 1. Del målet opp. Ikke se på hele veien, se på neste skritt. Små steg er lettere å ta. 2. Minn deg selv på hvorfor du startet. Hva ønsket du å forandre? Skriv det ned. Les det ofte.
3. Fortsett, selv på dårlige dager. Du trenger ikke være perfekt. Du trenger bare å ikke gi opp. Noen dager gjør du mye. Andre dager gjør du litt. Men du gjør noe. Bokens budskap. Utholdenhet betyr ikke at du aldri blir sliten. Det betyr at du ikke stopper fordi du er sliten. Napoleon Hill sier, mange stopper like før det begynner å skje noe. Derfor, fortsett litt til. Kapittel 9. Samarbeid. Ingen kommer langt alene. Denne boken sier, når mennesker jobber sammen, kan de komme lenger enn alene. Samarbeid betyr å tenke sammen, å støtte hverandre, å dele ideer. Når du snakker med andre, får du nye tanker. Du ser ting på en annen måte. Hvorfor er samarbeid viktig? Fordi andre kan se noe du ikke ser selv. De kan hjelpe deg når du er usikker. De kan minne deg på hva du kan. Hvordan bruke samarbeid i hverdagen? Du trenger ikke en stor gruppe. 2 personer er nok. Her er 3 enkle måter. 1. Snakk med noen du stoler på. Del planer og tanker. Få råd og still spørsmål. 2. Litt like mye som du snakker. Du lærer mye av å høre andres tanker. 3. Vær åpen. Det er lov å ikke vite alt. Du blir sterkere når du lærer sammen med andre. Bokens budskap. Du trenger ikke gjøre alt selv. Andre kan hjelpe deg å se klarere. Napoleon Hill sier, når folk jobber sammen på en god måte, kan de skape noe større enn alene. Kapittel 10. Energi. Napoleon Hill sier, mennesker har sterke krefter inni seg. Han nevner 5 ting som gir ekstra energi i livet. Vennskap, musikk, sterkt ønske om å lykkes, kjærlighet og seksuell tiltrekning. Boken sier, seksuell energi er den sterkeste energien et menneske har. Hvordan kjenner du denne energien? Noen ganger har du mye energi i form av følelser. For eksempel, når du er sint, når du er frustrert, når du savner noe veldig, eller når du ønsker et bedre liv. Disse følelsene kan være tunge, men de er også fulle av kraft. Spørsmålet er, hva kan du gjøre med følelsene? Svaret er å omforme energien til positiv handling. La meg gi deg et eksempel fra min personlige erfaring. Da jeg kom til Norge for mange år siden, var det så vanskelig å lære norsk. Det var ikke mange videoer på YouTube. Det var ikke mange kurs, og ikke mange nettkurs. Det var vanskelig å finne en person å snakke med. Alt var vanskelig, spesielt norskprøven. Jeg var frustrert, trist, og noen ganger var jeg også sint. Men jeg ville ikke gi opp. Jeg brukte den vanskelige følelsen til å gjøre noe. Jeg startet med å lage videoer, forklaringer, notater og kurs. Jeg lærte ting selv, og jeg lærte dem bort til andre. Det var starten på YouTube-kanalen Norsk Tolk og Norsk Tolk Nettskole. Nå hjelper kanalen og nettskolen
tusenvis av elever med å lære norsk og bestå norskprøven. Jeg kan gi et annet eksempel. Jeg kjenner en mann som ble forlatt av kjæresten sin. Hun sa at hun forlot ham, fordi han hadde dårlig jobb og lite penger. Dette gjorde vondt. Han ble trist. Han ble skuffet. Han ble sint. Men i stedet for å gi opp, bestemte han seg for å bli rik. Han begynte å studere. Han tok videre utdanning, og han startet egen bedrift. I dag har han veldig god økonomi, bedre enn mange andre. Ikke fordi han var heldig, men fordi han snudde smerten til handling. Han brukte opplevelsen som motivasjon. Bokens budskap. Alle mennesker har sin egen kilde til motivasjon. Det er viktig at du finner din egen grunn til å lykkes. Når du finner den, kan du bruke energien som kommer av den. Minn deg selv på denne grunnen igjen og igjen. Dette er hvordan motivasjon vokser. Kapittel 11. Underbevisstheten. Dette kapitlet handler om en del av deg som alltid er aktiv. Selv når du sover, selv når du ikke tenker. Den delen heter underbevisstheten. Hva er underbevisstheten? Tenk på den som et rom inni hodet ditt, der tanker og følelser blir lagret. Alt du sier til deg selv, alt du føler ofte, legger seg der. Ofte uten at du merker det. Underbevisstheten lytter alltid. Den hører ikke bare på det du sier høyt. Den hører også det du tenker stille. Hvis du ofte tenker, jeg klarer ikke, eller det er for vanskelig, kan hjernen begynne å tro på det. Hvis du ofte tenker, jeg lærer, eller jeg gir ikke opp, kan det også bli en del av deg. Hvordan kan du påvirke underbevisstheten? Du kan sende gode beskjeder til deg selv. Ikke én gang, men mange ganger. For eksempel, jeg gjør så godt jeg kan. Jeg lærer litt hver dag. Jeg går videre, selv om det er vanskelig. Når du gjentar dette ofte, kan hodet begynne å tro på det. Hva du hører og ser betyr mye. Ord, bilder, musikk, alt påvirker deg. Hvis du ofte hører negative ord, kan det gjøre deg trøtt i hodet. Hvis du hører rolige og positive ord, kan det gjøre deg sterkere. Velg det du fyller hodet med. Bokens budskap. Du kan ikke styre alle tanker. Men du kan velge hvilke tanker du vil gi plass. Napoleon Hill sier: det du tenker ofte, blir en del av deg. Derfor, snakk godt til deg selv. Tenk litt bedre om deg selv. Ikke perfekt, men litt bedre hver dag. Kapittel 12. Hjernen din er en radiostasjon. Hjernen er ikke bare et organ, men den kan både sende og ta imot tanker. Napoleon Hill sier: hjernen er som en radiostasjon. Den sender tanker ut, og den kan ta imot tanker. Når du tenker en tanke, er det ikke bare ord. Boken sier: tanker har energi. Når du tenker på et mål,
og føler det sterkt inni deg, kan tanken bli kraftigere. For eksempel, hvis du tenker på noe, og samtidig føler håp og tro, blir tanken sterkere. Da er det som å sende et signal. Noen ganger skjer dette. Du får en idé plutselig. En løsning dukker opp. Du forstår noe uten å vite hvorfor. Dette er ikke magi. Det er fordi hjernen også kan ta imot tanker. Akkurat som en radio kan finne riktig kanal, kan hjernen også finne ideer. Dette kapitlet henger sammen med hva vi lærte om samarbeid. Når flere mennesker jobber sammen, kan tankene deres påvirke hverandre. Når dere har samme mål, kan det føles som dere forstår hverandre raskere. Bokens budskap. Hjernen din sover ikke. Den jobber hele tiden. Den sender, og den tar imot. Napoleon Hill sier: Tenk på det som er bra for deg. Fokuser på det du vil oppnå i livet. Kapittel 13. Den sjette sansen. Hva er den sjette sansen? Den sjette sansen er ikke noe du kan lære på skolen. Det er ikke logikk, det er ikke regler. Det er det du kjenner, uten å vite hvorfor. Noen ganger føler du, dette er riktig. Eller, dette er feil. Selv om du ikke kan forklare hvorfor. Boken sier, den sjette sansen kommer når du har jobbet en stund med deg selv. Når du har tenkt mye, jobbet ærlig, vært tålmodig, lært å lytte, da blir du roligere inni deg. Og når du er rolig, kan du høre mer. Ikke med ørene, men med følelsen. Den sjette sansen virker best når du ikke er redd, ikke er stresset, ikke er sint. Da kan ideer komme plutselig. Ikke fordi du tenker hardt, men fordi du er åpen. Bokens budskap. Noe i deg vet mer enn du tror. Men du må være rolig nok til å høre det. Napoleon Hill sier: Når du er åpen, kan du få svar på en måte du ikke forventer. Kapittel 14. De 6 fryktene. Napoleon Hill sier: Mange mennesker stoppes i livet av frykt. Ikke én, men flere. Han snakker om 6 vanlige frykter. 1. Frykt for fattigdom. Det er når du er redd for å miste penger, redd for å ikke klare deg, redd for fremtiden. Denne frykten kan gjøre deg stresset og redd for å prøve noe nytt. 2. Frykt for å bli kritisert. Det er når du er redd for hva andre vil tenke om deg, redd for å gjøre feil, redd for å være annerledes. Denne frykten kan gjøre deg stille, selv når du har noe viktig å si. 3. Frykt for sykdom. Og det er når du er redd for å bli syk, redd for å få vondt, eller redd for å bli svak. Denne frykten kan gjøre at du tenker negativt om kroppen din. 4. Frykt for å miste kjærlighet. Dette handler om følelsen av å være redd for å bli forlatt. Redd for å ikke være god nok. Redd for å bli alene. Denne frykten kan gjøre at du gir mer enn du egentlig har, eller glemmer deg selv for å bli likt og elsket. 5. Frykt for alderdom.
Dette handler om tanken at det kanskje er for sent. At livet allerede har gått videre. At du ikke lenger er viktig. Mange tenker, jeg er for gammel til å begynne på nytt. Tiden har løpt fra meg. Denne frykten kan gjøre at du slutter å drømme, selv om du fortsatt har mange år igjen. 6. Frykt for døden. Dette handler om det ukjente. Hva skjer etter livet? Hva kommer jeg til å miste? Noen tenker mye på dette. Andre prøver å ikke tenke på det. Men når denne frykten styrer, kan den ta gleden fra livet. Da blir du mer redd for slutten enn glad for dagene. Hva gjør frykt med oss? Når frykt får styre deg, kan den stoppe deg i hverdagen. Du tør ikke å prøve nye ting. Du utsetter viktige valg. Du holder deg der du er, selv om du ikke har det bra. Frykt kan få deg til å tro at det er tryggere å ikke gjøre noe enn å prøve noe nytt. Men boken sier, frykt er bare tanker. Den er ikke sannheten. Når du legger merke til frykten din, kan du begynne å forstå den. Spør deg selv, hva er jeg egentlig redd for? Er dette noe som skjer nå? Eller bare noe jeg tenker på? Når du setter ord på frykten, blir den ofte mindre. Og når frykten blir mindre, blir det lettere å gjøre noe. Bokens budskap. Frykt skal ikke styre livet ditt. Du kan kjenne frykt, men du trenger ikke følge den. Napoleon Hill sier, når du forstår frykten din, mister den litt av makten sin, og da får du mer ro til å leve livet ditt. Nå har du hørt hele serien, Tenk å bli rik. Kanskje har du lært noe nytt. Kanskje har du tenkt annerledes. Du trenger ikke forandre alt i livet ditt i dag. Bare én tanke, bare et lite valg, det er nok. Finn det som gir deg kraft. Et minne, et ønske, et mål. Tenk på det når det er tungt. Minn deg selv på det når du er sliten. Dette er hvordan forandring begynner. Vi sees i neste video.